Ved Universitetsbiblioteket i Bergen har vi arkivet etter det bergenske skyteselskap. Høres spennende ut, og det er det også. Og det er det jeg har lyst til å fortelle om i dag. Men hvorfor står vi her da i Skivebakken? Jo, det er altså sånn at Skivebakken og navnet Skiven, det har sammenheng med at i Skivebakken drev man i gamle dager og skjøt på blink. Blinkskyting var en utrolig populær form for idrett i Bergen i gamle dager. Vi kjenner det faktisk så langt tilbake så i 1497 at dette var populær fritidsskjeftigelse, som det heter i dag. For da fikk hanseaten en tomt i marken til å drive såkalt papegøyeskyting. Papegøyeskyting, ja, hva er nå det? Nei, papegøyeskyting, det var rett og slett en blinkskive formet som en papegøye. Ja, vi vet også at det eksisterte formet som en ørn, men papegøyeskyting ble et begrep. Dette var en populær virksomhet. Vi vet at når Kristian 4. var i Bergen, så deltok han også med denne type skyting. Det ble brukt både armbrøster og geværer, eller ulike former for skytevåpen når man drev med denne formen for aktivitet. Og man holdt på med det egentlig mange forskjellige steder. Vi vet at det ble bedrevet både i Marken og på Nordnes og Nygård. Siste gangen vi hører liksom i tidlig moderne tid om dette er når stattholder Gyldenløve besøker Bergen i 1667. Da var det en stor konkurranse her i byen. Siden så er det liksom mer uregelmessig det dukker innom. Men det som jeg synes er spennende, det er at vi her på UB har et arkiv, et lite arkiv etter et skyteselskap som prøvde å organisere dette her, som ble stiftet i 1767. Det vi har her er protokoll for det bergenske skyteselskap. Ja, protokollen, innholdet her har vi først fra 1790, selv om det står 88 her. Men vi vet fra Bergen Adressekontors etterretninger at selskapet ble stiftet i 1767 og hadde sine årevise arrangementer og ikke minst ritualer knyttet til skytingen opp gjennom årene. Og dette var ikke et sted som hvem som helst kunne være med på. Her var det jo de fine. For å få lov å være med i skyteselskapet, så kostet det 20 riksdaler. 20 riksdaler, det var ganske mye penger. Husk på at en gjennomsnittlig arbeiderlønn på den tiden lå mellom 30 og 50 riksdaler. I tillegg hadde de såkalt introduksjon for nye medlemmer, som var på 2,5 riksdaler. Så utifra dette jeg nå forteller, så klart at dette var en klubb for de som virkelig hadde mye cash. Så vi er inne på, så ble jo dette et svært eksklusivt selskap, hvor det var da de høyere embetsmennene og de rike kjøpmennene som var med. Og damer, ja, damer hadde vel egentlig adgang frem til år 1800, men etterpå det så fikk ikke de lenger lov å være med. Årsaken står så greit beskrevet her. Årsaken var at man av erfaring ved fruetimmerne allikevel ikke finner noen fornøyelse med å være nærværende. Altså kvinnfolkene synes ikke det var noe særlig kjekt å være med, og derfor ble de bare utelukket. Vel, den årlige fugle- eller papegøyeskytingen skjedde her oppe på Synneshaugen faktisk. Og deretter så fikk selskapet sin egen skytebane på Nygård. Disse treffene, de årlige treffene, hadde da et fast og et høytidelig rituale da. Og jeg har jo funnet frem beretningen om den siste turneringen i 1824. Du ser navnet Kron, Middeltun, Kjelding, Bredal, Meyer, Hysing, Rolfsen, Friele, Ellerhusen, Bull, altså det er bare fine gamle bergensk navn som er med her. Det nyttet ikke å være Ola Olsen som var
tømrer inni denne her gjengen her. Men det jo utrolig morsomt å se da. Siste fugleskyting fant sted 3 dager i slutten av juli 1824. Etter at fuglestangen og teltene var reist, så ankom da selskapets 15 herrer. Alle var da kledd da med en sølvpapegøye i grønt bånd på venstre del av brøstet. Og den som kom først da, det var jo regjerende fuglekonge. Det var bakermester Søren Martens, som ble da selvfølgelig mottatt med ikke noe mindre enn kanonsalutt. Så fulgte de vanlige seremoniene. Vi kjenner ikke alle detaljene omkring det, men vi vet blant annet at statsmusikant Persky med sine svenner var til stede da, og hadde da musikkinnslag under disse ulike formene for seremonier. Deretter startet jo det som var hovedpoenget, skytingen. Først skjøt da den regjerende fuglekonge Martens. Etter han hadde skutt det første skuddet, så ble han fulgt av de 2 direktørene og stiftamtmann Kristi. Kristi jo med på alt så gøy, han dukker opp stadig vekk på denne tiden. Og til sist så følger de resten av medlemmene i nummerorden. Hvordan denne skytingen gikk? Postmester Seby skjøt ned fuglens krone og fikk en premie. Han fikk en sølv sukkerstrøskje, som det står. Nils Lunde skjøt bort halsen og ringen og vant 2 utvendig forgylte begre. Neste dag så skjøt Konradus Krøppelin, vi hører alt dette, det jo bare kjente fine bergensnavn og alt dette her. Han skjøt ned fuglens venstre vinge og fikk i premie en innvendig forgylt suppeterrin. Og deretter så skjøt da skjølve fuglekongen Martens. Han var jo tydeligvis i en liga for seg selv. Han skjøt da av høyre vingen og rumpen på figuren og ble igjen da fuglekongen. Og han fikk i premie et dusin sølvskeier laget av gullsmed Kars til en verdi av hele 40 spesidaler. Det samme som en årslønning for en arbeider det på denne tiden. Deretter så gikk man over til å skyte på litt sånn mindre blink og skiveskyting, og andre premier ble utdelt til dette. Og etter, som seg hør og bør, etter disse skyteøvelsene så innbyr da fuglekongen Martens alle herrene til supé. Og til den var jo da andre av byens fineste herrer invitert. Generalløytnant Loftstoft på Bergenhus ble invitert, Justitiarius Skytz blir invitert, og magistratpresident Klagenberg ble også innbudt. Og så de fine bergenserne gjorde på denne tiden, de festet. Og jeg må få lov å lese et sitat ifra boken. Selskapet fornøyet seg til den annen dags morgen, og ble ved bordet under sang, musikk og skudd fra batteriet. Underdanigst erindret man Hans Majestet Kongen, Hennes Majestet Dronningen, og Hans Kongelige Høyhet Kronprinsens og den Kongelige Høyhet Kronprinsessens høyst velbegående, liksom flere andre passende skåler ble utbrakt. Altså de festet og skålte til langt ut på neste dag. Etter denne siste feiringen, denne siste store aften, så forsvinner det bergenske skyteselskapet inn i historiens mulm og mørke, for å si det sånn. I hvert fall finner ikke vi spor etter denne konkurransen i tiden etterpå. Men kanskje noen av de som ser på dette vet noe mer om dette. Det jeg vet derimot, i 2010 så prøvde den lystige og bergenspatriotiske gjengen på Nøsteboden å gjenopplive denne tradisjonen. Og jeg må jo så sant si at jeg vet ikke hvordan det gikk, men kanskje de kan selv kommentere litt og fortelle hvordan dette gikk. Og for det jeg vet, så kan det være at dette eksisterer den dag i dag.